Da er det Momarken som står på tapetet med sitt V65-spill, og vi skal vurdere denne omgangen her, Espen. I disse tider hvor det er litt kjedelig med alt som skjer rundt dette med salmonella, selv har jeg pratet med sjefsveterinæren i DNT senest i dag, følger opp disse her jevnt for å få siste nytt. Du har snakket med Gerd-Vega Gundersen. Jeg har gjort det, for han har jo stall i karantene nå, og venter jo egentlig på svar om at alle prøver er negative, og at han kan ut og fight og konkurrere igjen. Og dette er sånn fra dag til dag som han venter på å få disse svarene, så det er litt vanskelig å si nå. Favoritten i V65-4, nummer 11 Spider-Man TG som årsdebuterer, er jo på stallen til Gundersen, og han er fortsatt usikker, så vi får bare se hva som skjer. Men hvis han kommer til start, han har trent bra, han har jo fortsatt hestene sine i full trening, og gode rapporter er det på nummer 11 Spider-Man TG, som gikk to veldig gode løp i fjor, vant jo veldig enkelt både på Bjerke i august, og vant jo også det siste løpet sitt i oktober på Biri, og møter konkurrenter her som Spider-Man TG rett og slett skal slå. Som sagt, gode rapporter, og når Gundersen stallen sender ut hestene sine til start, så er de vel forberedt og løper kroppen og sånn, er på en måte ikke helt med der i går. Så jeg tror det er en veldig god sjanse for Spider-Man TG, hvis da alt er på stell, og at han får starte med hestene sine, Gundersen, så vi får nesten bare avvente og se. Vi spiller jo dette her på mandag, så vi får se hvordan det er på tirsdag. Ja, vi må ta litt forbehold når det er slike forutsetninger inn til innledningen av V65-spillet og til Osen Expressa, Espen, og fra stallen Mjølnerød i forhåndsuttalsene så snakker de om at det her er en liten fordel egentlig med bakspor for denne her. Ja, den har vært veldig god, nummer 9 Osen Expressa. Ble jo genert veldig i den siste svingen sist, og kommer bra tilbake igjen og vinner løpet. Kan kanskje, tror jeg, fire allmann av mann som er motbud der. Den var bra sist, og Robert Kruse satt i sulken, vinner veldig enkelt. Det er litt sånn bedagelig type, sa han i intervjuet etterpå, hvor han venter litt på hesten og sånn, men han først ga beskjed om at nå skal det gå sunn her, så gjorde nettopp Alman Daman det, og jeg synes dette så bra ut, så for meg så blir det et lås 4-9, Osen Expressa skal på. Den ble genert i siste svingen sist, og leverer et bra oppløp etterpå, tar ned Kaffe Lars, da, som gikk feilfritt denne dagen her, men Osen Expressa er god. Se, hun henger litt tom her på oppløpet, men fart i massevis. 4-9, det tror jeg står her i V65-1. Det er et soleklart lås for min del. Ja. Vi skal til avdeling nummer 3 i spillet, og til en hest som har startet 10 ganger i 2018 uten triumf så langt, Espen, men kanskje blir det tilfelle her nå for Fjordjerka. Ja, nå kan det endelig komme en seier for nummer 5 Fjordjerka, som har vært bra, gikk bra etter gallopp fjerde sist, hadde en god avslutning tredje sist, og satt vel fast som vinner neste sist. Nå sist så ble det dødens på gode hester, det er ikke Fjordjerkas melodi, det er Battimo da, som vinner, og så er det TBS Trøllegutt som har en god avslutning til andre, så ser vi at Kolle kommer i mål der med Fjordjerka, er sliten i dette løpet, men den skal ikke ha døden, så nå møter Fjordjerka helt riktig motstand. Du har 8 Silkespika som er en bra hest, 3 Yngre Mari har også levert gode innsatser, men i dette laget her, 5 Fjordjerka, har en bra mulighet og er bedre enn raden. Så er det finalen i V65-spillet, hvor det hele skal avgjøres, og kanskje blir det tet og ledelse hele veien for Support Kindness. Hvordan ser du på løpet for denne stel? Ja, det blir tet, det er jeg rimelig sikker på, hvis Høytomt kjører til, og det vil jeg vel tro. Nå er det sprint, det er spor 4, får ikke noen bedre forutsetninger her, Support Kindness, som holdt bra fra tet nest sist, og nå sist så ble det andre par utvendig mot bra hester. Det var Joe Hooley da, som kom opp utvendig for Basic Instinct, og disse er bra, og så er det også Moves Like Jagger som er utenfor der, så ser vi at Høytomt blir fjerde da, med nummer 4 Support Kindness. God sjanse for å lede dette hele veien. Du har 5 Sweeten Sour Akema som også er rask ut med at den henter en lengde på Support Kindness, og at Høytomt slipper, det tror jeg ikke skjer her. 2 Skyfall er ikke noe dårlig hest, og kan sikkert være med, men
det sprint og det rulle fort, og jeg tror Support Kindness har en bra sjans å bli en utgangshest for meg, og et holdepunkt I dagens dobbeltspill, det jo ekstra penger I dobbeltspill også. Ja, og når det nevnes, så skal vi jo ta en liten DD-runde med ekstra penger å spille om der, og ekstra fokus på den spillformen I disse dager. Support Kindness da, nevnt som et holdepunkt I DD-spillet. Men så det litt kinkig da, hvem skal du ha imot her, hvordan skal du fordele kronene? Jeg fant ikke noe spalte I det som V65-5. En Ilken Secret Love vant du fra Tet sist og har jo en bra sjanse til å ta Teten igjen. Tre Centurion har fått et løp I kroppen etter pause. Så har de med 8 The Noble One, nummer 10 Roberto Brass og nummer 11 Mikkel Håær som står med keitete til I løpet. Vi må nesten se på oddsene hva det står I de forskjellige kombinasjonene, men En Ilken Secret Love, kanskje det blir tett hele veien på ny. Tre Centurion litt interessant, synes jeg, I og med at den har fått et løp I kroppen etter ganske så lang pause og avsluttet bra da. Mm. Da fikk vi med oss litt også til DD-spillet og da også til den femte avdelingen I spillet. Takk skal du ha, Espen, for dine vurderinger. Og så ønsker vi bare som vanlig alle spillere lykke til.